Geir Tvinger, dere er kommet tilbake fra det høye nord, hvor det ble et forsmedelig tap mot Alta. Kjapt oppsummert, hvordan ser du kampen der oppe? Nei, det var defensive feil som var mange og store, som gjorde at de fikk alt for mange sjanser på oss. 1-4 var et resultat som gjenspeilet egentlig ganske greit, sånn som kampen var, i hvert fall hvis du ser hva som skjedde i de to 16-meterne ute på banen, så var det ikke så stor forskjell, men vi var dårlig, særlig i egen boks og på egen halvdel, og ga dem alt for mange muligheter med dumme balltap og en dårlig defensiv som var mye svakere nå enn vi har vært det tidligere år. Ok. Hva, det vil si at det blir jobbing med det nå uka fremover? Nei, det jobber ikke med helt tatt. Vi har fokus på det offensive. Ja, det er litt flott til sagt, men vi kommer til å ha fokus på det offensive og få et spill offensivt som er godt nok til å true og stresse motstanderen. Vi skal selvfølgelig også få en firer til å fungere. Vi jobber kombinert med de to tingene, men jeg har ikke noe tro på å terpe på ting som er dårlig i en kamp. Jeg tror at noen ganger så kan det være fokus på en ting, kanskje ikke mot sin hensikt. Så vi har fokus på å stikke motsatt noen uker her. Vi skal ha et godt offensivt grunnspill og skape mye sjanser og trøkk mot Hødd og Helga. Det er på hjemmebane, og vi skal styre mot dem. Selv om de har hatt en god sesong, så er det nyopprykket. Det er et ungt lag som kommer til å svinge, og som vi har god sjanse til å være bedre enn på hjemmebane her, og det skal vi prøve. Sesongen er nå halvveis. Møtt alle lagene én gang. Hvilke tanker gjør det deg opp om de lagene vi har møtt, og hva vi har fått til så langt? Det er rett over nedrykksplassen. Ja, det er skuffende det. Vi hadde håpet at vi kunne slippe det nedrykksspøkelset i år og holde det langt unna, men det så sånn ut fra starten. Vi hadde en god start, hadde en lang periode uten tap og lå veldig godt an. Så hadde vi en veldig svak periode hvor vi ikke fikk laget til å fungere og ga bort store rom, og vi klarte ikke å skape noe. Det var en tom periode hvor alt virket tomt og dødt. Etter sittkampen, som var litt utladende for oss, virket det som, så gjorde vi om og spilte 4-5-1 og lå lavere mot Strømmen blant annet første kampen, og lykkes med det da umiddelbart. Og hadde noen kamper da som var ålreit. Fikk ikke nok betalt. Vi burde slått Hønefoss, vi burde slått Bryne, men fikk bare overgjort. Så sånn totalt sett så er ikke vårsesongen god nok. Jeg hadde virkelig håpet at vi skulle tatt mer poeng enn det vi har gjort. Gjorde om formasjonen den siste drøye måneden. Hvordan har det slått ut? Ja, det begynte jo veldig bra da, med en sterk borteseier mot Strømmen, hvor vi hadde bra kontroll. Og fortsatte egentlig ålreit, og laget fungerte. Vi ga bort mindre rom, men så er det litt sånn at vi skaper mer enn når vi spiller 4-4-2. Vi gir bort større rom riktignok ofte. Det krever mer løpskapasitet på sentralen midt enn det vi kanskje hadde i enkelte kamper. Men vi mestrer begge formasjoner, håper jeg i hvert fall utover. Både 4-4-2, 4-5-1, 4-3-3. Vi kommer nok til å variere litt ut fra hva laget vårt har prestert, og litt ut fra hva vi møter, men mest ut fra hva vi føler vi trenger selv, og hva slags spillere vi har tilgjengelig. Så jeg forventer faktisk på dette nivået at vi har spillere som kan mestre det å bytte formasjon uten at det skal stresse noen. Siste året så har MIF vært et såkalt høstlag, i hvert fall vært bedre høsten enn på våren. Blir vi det i år også? Ja, det er litt tidlig å si. Nå var det sånn lenge før jeg kom. Jeg hørte at Mjøndalen var et høstlag allerede før jeg kom til klubben. Etter det så har vi også vært det, tatt masse poeng på høsten. Og det var jo sånn de første årene at vi hadde en del spillere med astma og allergi og litt sånn, som sleit veldig på våren, og som kom på fullt når det ga seg utover høsten. Og det var nok noe av det som hadde i tillegg. Så har vi en lønnspolitikk som ikke frister gode spillere til å skrive noe særlig mer enn ett år. Og det gjør at det ofte blir utskiftninger på 10-12 mann faktisk etter hver sesong. Og det tar litt tid å bygge opp et nytt lag og få samhandling til å fungere. Det har kanskje også vært med å bidra til at vi har blitt bedre jo lenge sesongen har vært. Så det er litt tilfelle også i år at vi hadde mange nye, og vi
trenger litt tid kanskje til å spille inn et lag og håper at vi også denne høsten kan ta godt med poeng. Og så det jo sånn at det muligheter til å forsterke på sommeren, og det gjorde vi i fjor, og det var det som gjorde at vi gikk fra faktisk 0 på 8 poeng i snitt til 2 poeng i snitt på høsten i fjor. Akkurat det at vi fikk inn 4 gode nye spillere som heva laget betraktelig. Skjer det noe vindu i året? Ja, vi håper det. Vi er litt få. Nå Henrik gitt seg på grunn av skole. Og det et par andre som litt sånn usikre på veivalg nå utover høsten. Så vi er i utgangspunktet 22. To langtidsskada. Henrik ute. Og et par til som har vært mye borte. Så Lasse jo nesten ikke med, så han også meldet til 22. Så vi er fort nede på en 17-18 mann. I praksis, da den hele stall, og det er tynt. Nå er vi en diskriminert gruppe, vi har få gule kort, men noen karantene blir utover, og kanskje noen skader også. Vi vil gjerne ha en mann eller to til i troppen og jobbe med det. Kim Eppe Karlsen fungerer som en speider for oss, og han har god oversikt, så vi har sendt noen brev, og vi jobber og vi følger med, og vi håper at vi kanskje får inn et eller to nye fjes. Summa summarum, hvordan tror du høsten blir å være positiv? Ja, det holder ikke bare å være positiv, vi må ha kvalitet også, det det aller viktigste. Så det sånn med fotball at det ikke noe moro før det går bra. Jeg tror det den veien vi må gå. Skal vi trene godt og ha humørfylte treninger og ha en gjeng som fungerer. Vi har kvalitet i spillgruppa, så jeg veldig optimist, men for meg og andre klubben så er fotball så viktig at Det blir litt alvor i tillegg. Det er ikke som å spille i 50-årsjon og bare på motorsjon. Vi er en gjeng som gjerne investerer, og vi har ikke gjort det nok så langt. Det er en utfordring for meg og resten av trenerne og spillerne. Så kan vi håpe, og jeg tror at vi får en god høst.